så er vi tilbake med en ny sesong med Tørnekvist Show. Hei, hei alle sammen. Nok om det. Vi skal være rett på sak. For i fjor så gjennomførte vi en undersøkelse hvor vi spurte dere hvem dere helst vil ha som gjest her hos oss. Og resultatet av den undersøkelsen er smått forbausende ikke. Ikke fordi at dere svarte så rart på det, men fordi dere er så utrolig enige om hvem dere vil ha som gjest. Så vi har laget en ordsky for å illustrere det, og for de som ikke vet hva en ordsky er, så er det altså sånn at det står mange navn, og det, hvis mange svarer det samme, så blir det navnet større og større og større og større. Og vi skal bare få opp den ordskyen, skal vi se hvordan den ble sendt ut. Ja, Tore Sagen er rett og slett han vant, kan du si. Men før vi da slipper inn Norges solklart mest populære mann, så må vi jo si hei til to betraktelig mindre populære mennesker, nemlig først deg, min sjef, min nabo, min betrodde venn, Joakim Førsund. Velkommen. Tusen takk. Hva har du fått til jul i år? Hva prøver du å lure meg, da? Jeg gjorde det søren, gikk du ikke på? Nei, gikk jeg ikke på. Nei, det er så fleipete køddete tone vi har her på Tørnekvist. Det blir vant etter hvert. Ikke tenk på det. Ja, hva har du gjort siden sist, da? Nei, jeg har bare ventet på at denne dagen skulle komme. Ja, og nå er den her. Nå er den her. Ja, det blir moro. Men Gunnhild Dahlberg, P3 har du jobbet i, og der har også Tore jobbet. Dere jobbet samtidig, ikke sant? Mm. Kanskje du har noen teori på hvorfor han er så populær, eller? Ja, jeg tror det er fordi at han først er veldig morsom. Veldig, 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 veldig morsom. Han er Norges morsomste mann. Jeg tror kanskje at han kunne blitt president hvis han gikk for det. Og kunne velte av kongfamilien samtidig. Ja. Men han har valgt humoren som sin arena. Og så tror jeg det er for at han er liksom høy, slank, kjekk. Da tror jeg vi skal bare gå rett på sak og slippe inn vår kjære gjest. Ta vel imot hele Norges Tore Sagen. Så han kommer her bort. Yeah! Hei! Hei sånn. Hei sånn. Hei sånn. Hei sånn. Hei sånn. Hei. Det hørte jeg. Oh, ja, da. Ja, velkommen skal du være. Tusen hjertelig takk. Veldig stas å ha deg her. Veldig stas å være her også. Ja, for det var det jeg skulle spørre om, første spørsmål. Er det veldig stas å være her? Ja, det er ganske stas å være her. Jeg la på litt ekstra første gang jeg sa det. For det er 80% stas å være. Det er 100% stas å være, særlig etter den undersøkelsen med ordsyn, hvor navnene blir større og større. Men du, hva er det du driver med for det? Jeg er i pappapermisjon. Ja. Er det derfor det er sånn ekstra digg å komme og være gjest i talkshow? Fordi at det er jo pittelitt slitsom du har sammen med barn, opp tidlig og så videre. Nå får du kommet ut og sagt noe annet enn titt deg! Ja, jeg sier titt, titt. Jeg sier ikke titt, hei. Det er sikkert regionale forskjeller. Hvor du kommer fra, Ullern eller sånn, kommer du fra? Sier sikkert titt, hei. Nei, jeg sier titt, titt. Og det er veldig deilig å ikke passe på barnet. Det er det aller beste. Det beste pappaperm er å ikke passe på barnet. Ja, faktisk. Absolutt beste pappaperm. Så nei, det er ganske kjedelig. Kjeder meg i hjel. Ja. Genene mine skriker. Så det er du som er din og stemt deg selv fram? Jeg tror jeg har blitt ringt opp et par ganger, ja. Akseptabel grunn til å forlate Heimann uten barna. Ja. Jeg stemte på Ylvis, jeg da. Ja. Ja. Nei, jeg mener at babysvømming og åpen barnehage, det er å spille for ditt. Da har du gitt opp. Du må klare å sysselsette deg selv, ikke ved hjelp av kommunale tilbud. Men altså, du pleier alltid på radioresepsjonen å ha en sånn der siste 24, som heter spalten, hvor dere forteller hva dere har gjort de siste 24 timene. Ja, ja, ja. Men nå er det jo veldig lenge siden sist. Kan du liksom, i korte trekk si hva du har gjort da, siden de siste par tusen timene? På de siste par tusen timene så har jeg er veldig mye på Sandvika Storsenter. Ja. Og så er jeg mye på... Hvorfor det? Fordi det er, bortsett fra Liertoppen, så er det det lengste senteret jeg vet om. Ikke Galleri Oslo også veldig langt? Galleri Oslo er langt, men der er det ikke så mye. Strømmen er ikke langt. Det er feil. Galleri var langt, helt til de dagene Liertoppen, som er Nord-Europas aller lengste kjøpesenter. Har ikke Bodø en inndørs handlegat? Ja, vil ikke det være på en måte kjøpesenter? La nå Tore Sager. La meg bare få si... Beklager. Sannheten er at Liertoppen senter er Nord-Europas lengste kjøpesenter. Men jeg liker ikke butikkutvalget der. Så jeg drar på Sandvika i stedet. Og der, for der er butikksammensetningen bedre. Og så surrer jeg rundt der med barnevogn, kjøper forskjellige ting, klær, mat. Kan jeg få lov å spørre hvorfor det er så flott at det er langt?
Ja, litt fordi da triller jeg gjennom hele senteret. Altså, du har jo Sandvika Storsenter, er jo på en måte to baser på hver side, og så er det en gang gjennom hele. Ja. Så hvis du parkerer på feil side, så tar du et kvarter å komme til XXL. Og det er for, gode når du er i pappaperm, eller? Ja, så kan jeg surre frem og tilbake, da. Ja. Det er sånn her. Men du har jo, Joachim har jo et par permisjoner på baken. Ja. Har du noen gode råd til Tore her, da? Som, nei, altså, han har jo allerede sagt at det å gå i åpen barnehage og spille for litt, og det var altså, det rådet jeg skulle komme med. Ja. Men synes du at det er ekkelt, eller hva er det at du er feik å henge med andre? Sånn gjør det. Fortsett. Jeg synes det er greit å henge med andre, men jeg er ikke så glad. Vi bruker søppelbøtte her. Det er ikke noe søppelbøtte her. Jeg liker å være sammen med andre. Jeg liker. Og jeg liker ikke de jeg ikke kjenner. Liker du mange? Det er greit. Nei. Jeg liker nok 50-60% færre mennesker enn det andre gjør. Tilbake til den ordskia. Du er jo utrolig populær, og det er sikkert litt ubehagelig å svare på, men har du noen teori rundt hvorfor du er så populær? Jeg har vært meg selv hele veien. Hvor mange prosent? 100%. 100% deg selv? Ja. Ja. 110%. Ja, tror du det på ordentlig, at det er bare at du har vært deg selv? Nei, det er jo mange skikkelig upopulære folk som har vært seg selv hele veien. Så jeg vet ikke. Kanskje jeg har et koselig ansikt eller noe? Jeg tror det. Ja, jeg tror det. Du har et koselig ansikt. Men det har jo Steiner også. Ja. Sånn naturlig å sammenligne meg. Han er litt surere enn meg. Han er litt surere, kanskje. Jeg er litt sur, ja. Men ikke er det sånn at, han, at du er mer liksom favoritt hjemme hos dere også? Foreldrene dine liker deg pittelitt bedre enn de liker Steiner. Jeg er ikke så glad i noen av oss, egentlig. Ja. Nei, de synes vi er liksom helt ordentlig etter begge men, to. Men hvis de måtte velge en av dere? Hvis jeg skal være helt ærlig? Ja. Jeg tror du hadde valgt meg. Okay, men for å bli litt bedre kjent da med Norges mest populære mann Tore her, så tok jeg en prat med dine to beste venner og kollegaer, broren din Steinar og Bjarte Tjøstheim. Og det som kom fram i den samtalen var, det tror jeg de som elsker deg vil sette pris på å få vite. Se på dette her. Lillebror Tore Sagen er jo veldig stor på den oversikten her. Han er veldig, veldig populær. Du er jo ganske liten. Ja da, det er ganske interessant å se, fordi mange vil se Tore Sagen i programmet som gjest. Men det, folk ikke, altså, han er jo ikke sånn som han er på radio og sånn i virkeligheten. Nei. Han er jo helt annerledes, for jeg kjenner han jo. Han har jo en ganske kort lunte. Og da er det... Da skjønner du hvilken lunte jeg snakker med regning med. Og da blir han sånn, da sier han, jeg skal drepe deg, jeg skal drepe deg! Og en gang så kastet han da en saks, altså ikke en barnesaks, men en ordentlig kjøkkensaks etter meg. Flaks at jeg fikk lukket døra. Og det var liksom, han sparte ikke på kreften, det var liksom alt var så hardt som dette her. Herlighet! Mm. Jeg kalte meg sånn bikkje fra helvete. Fettfjes, tjukken. Klapp igjen Rogaland, har han sagt til meg. Jeg er jo ikke et fylke, liksom. Tore er jo tydeligvis elsket av folket. Snakker han noen gang om at han elsker folket tilbake? Nei. Så godt som folk liker han, så burde han like litt folk tilbake igjen, liksom. Han vil helst ikke ha noe med folk å gjøre. Han vil bare være på radioen og så dra hjem. Du kan jo kikke på det der i en ledig stund. Hva er det der for noe? Ja, du har hørt. Ja. Jeg sa jo at det lunta var kort. Ja, det er fra den mer eller mindre mann. Ja. Og han holdt jo på å stoppe hele produksjonen på den filmen, han. Hva skjedde? Det var... Ja, han stoppet opp hele innspillingen. Han nekta jo å... Ja, det var i hvert fall... I manuset stod det at han skulle liksom dra litt i skinntrompeten på en av sine medskuespillere da, og det nekta jo han å gjøre. Jeg mener, det stod jo i manus. Herlighet. Det stoppet jo hele produksjonen. Ja, her var det jo litt å ta tak i. Er det noe du har sånn umiddelbart lyst til å bestride eller kommentere? Ikke.
ikke bestride, men jeg kan godt kommentere. Ja, ja, ja. Alt stemmer jo veldig bra, så ja. jeg står inne for alt jeg har gjort. Du står også inne for et drapsforsøk på din egen bror med saks. Ja, men jeg visste jo ikke da at det var et drapsforsøk. Eller, jeg prøvde bare å såre han. Ikke mentalt, men faktisk såre han, ja, sånn at han blør. Lage sår. Lage sår på han. Men det klarte jeg ikke, hverken med saksa eller med denne spaserstokken, som var da merchandise fra min fars firma. Er det sant at du ikke ville ta en annen på tisten, eller skinntrompeten, som dere Ja, jeg var med i en norsk film, og da sto det i manus at jeg skulle riste penisen, eller kjøttfløyta, eller skinntrompet, eller hva man ønsker å kalle det, bare kødden. Kødden, ja. Og jeg tenkte at at jeg ikke tenkte å gjøre det på ordentlig. Det var sånn her jeg liksom skulle gjøre det. Sånn? Nei, altså, den skulle liksom være mellom sånn, så skulle jeg gjøre sånn her. Ja. For det hadde gjort. De hadde ikke gjort det. Jeg trodde kanskje at det bare skulle se ut som jeg gjorde det. Ja. Men når vi var på opptak, så tok han fram sin rakett. Den andre skuespilleren, ja. Og det var på et stort opptak med masse statister og sånn. Og så tok vi en prøve før vi liksom filmet, og da markerte jeg at jeg liksom skulle riste på fløyta hans. Og så sier regissøren, nei, hva er det du driver med? Og så sier han, nei, jeg rister fløyta hans. Og så sier de, du må gjøre det på ordentlig. Og da sa jeg til regissøren, i norsk film rister jeg ikke tiss. Jeg rister ikke tiss i norsk film. I utenlandsfilm har jeg gjort det. Ja, i Hollywood for eksempel. Ja, ja, James Cameron hadde sagt, you have to shake the cock. Ja. Så hadde jeg gjort det. Fordi da tenkte jeg, dette er en stor produksjon. I Sverige. Det er for eksempel, legg på deg 10 kilo, eller rist en annen manns penis. Det gjør jeg ikke i norsk sammenheng. Nei. I norsk drama. Men du hadde tenkt å gjøre sånn med liksom tissen mellom her? Jeg tenkte han skulle ha buksa på alt det, at de ikke skulle filme rett på tissen. Liksom. Var det en berømt skuespiller? Uberømt skuespiller. Uberømt, ja. Ja. Var det bedre eller verre? Hvis det hadde vært på en måte... Bjørn Sundqvist. Ja, da, det er fortsatt norsk sammenheng, så da ville jeg nok sagt nei. Stellan Skarsgård. Hvis du skulle velge en skuespiller, ja. Jeg hadde ristet i Norge. Ja. Jeg hadde ristet... Henrik Mestad, bare fordi jeg er så nysgjerrig på hvor stor det er. Du skjønner at det er så senete penis. Ja, du skjønner at det er mye ja, det er nok gjort bare for overskudds... Er det sammenheng mellom senete her og senete penis? Veldig ofte. Okay. Ja. Jo mer senere du har her, jo større penis har du ofte. Ja. Og jeg synes du sa, jo mer senete penis har du? Ja, penisen blir naturlig nok mer senete også, hvis du er en senete penis. Okay. Du er ikke så senete, du har antagelig ikke så senete penis. Takk. Du er ikke senete, du har ikke senete penis. Du er ikke senete, du har ikke senete penis. Tore, nå som vi er så heldige å ha deg her, så tenkte jeg at vi skulle snakke litt om temaene kropp og media som vi allerede har begynt med. Det blir ikke feil det! Nei, det er bra. For et par-tre år siden nemlig, så var du med i det som radioresepsjonen selv har kalt denne Mira Craig-kontroversen. Ja. Og det er altså da dere ble anklaget for å mobbe Mira Craig. Vi skal se litt sånn kjapt på hvordan TV2.no valgte å dekke de sakene. Det er den første, ja. Nederst kan du si at det står, det fettberget der klarer aldri å tenke seg tynn. Mm. Og så var det en til. Hun har gått av en anoreksikur. Du forstår at det er fæle ting å si, eller? Hva sa du? Du forstår at det er fæle ting å si, at hun blir såret av det, eller er det? Jeg forstår at det er fæle ting å si. Ja. Ja. Men det burde du ikke stoppe meg fra å si det. Hvorfor ikke? Nei, for jeg synes det var godt å få det ut. Det handlet vel om at hun drev og brukte noen sånn spirituell slankekur eller noe sånt. At hun skulle liksom bruke, at hun skulle tenke seg ned i vekt, eller et eller annet sånn, en eller annen sjaman skulle hjelpe henne ned i vekt. Og det tror ikke jeg går an. Da ble det forbannet, rett og slett. Ja, det hisset meg skikkelig opp. Ja. Så da vi snakket om det på radioen, og så ble hun så sinnet. Jeg visste ikke at hun har litt temperament. men i hvert fall da den saken her ble blåst opp, så reagerte du da med å drapstrue, journalisten som lagde saken. Ja, ja, ja. Er det også noe du står innenfor den dag i dag? Ja, det står jeg i hvert fall innenfor. Ja. Og jeg mener jo at drapstruing burde legaliseres. Ja, for strafferammen er 6 år. Ja, og det er mye. Men det er under skjerpende omstendigheter. Ja, det er veldig skjerpende. Ja. Men live på radio er vel ganske skjerpende omstendigheter, vil jeg si da. Ja, det er kjempeskjerpende omstendigheter. Skjerpede. Skjerpende. Ja, men likevel så mener jeg at hvis man legaliserer drapstrusler, så vil jo ingen bli redd for drapstrusler. Det er jo drap som er problemet her, ikke trusler. Ja, det er du imot. Drap er jeg veldig imot. Trusler dreper ingen. Det er jeg prøvd å si hele tiden. Ja. Så ja, jeg har fått en drapstrusler mot meg. Åh, takk og lov. I hvert fall ikke drap. Ja, nei. Da har du sluppet billigene å si. Ja, helt klart. Men...
Så fint. Skal vi få opp den, den drapstrusselen? Fikk vi den? Der har vi den. Dette er da Vegard Nordmann. Har du kontakt med denne mannen? Vi har ikke noe særlig kontakt nå lenger. men han er en kjempeflink journalist. Han jobber, lager masse fine... masse fine TV-programmer. Det er fint at du spesifiserer også når du skal gjøre det, for du skulle drepe han i ettermiddag. Ja, det var etter at jeg hadde satt meg ned, spist middag, sett Dagsnytt 18, så skal jeg ut og drepe han. Valgte våpen, og så ut. Ja, jeg måtte gå gjennom hva jeg hadde da. Ja, selvfølgelig. Man vet jo aldri hva man har, hva man finner i boden, når man går gjennom. Det blir nok den spaserstokken, den gule spaserstokken, faren min hadde som merchandise fra sitt gamle firma. Eller saksa. Ja. Vi skal ikke slippe det med kropp helt ennå, Tore, for du er jo blitt, er jo blitt litt smalere i kjakene siden sist. For det, mine damer og herrer, Tore, du har jo gått ned 13 kilo. Gratulerer! Hey! Det er jo veldig bra. Kjempefint. Det er jo flott. Tenkte du deg så slank? nei, det var knallhardt arbeid. Men vi skal se på det VG-oppslaget som ble laget i den forbindelse. Mm. Så det er så fint. Du har jo reagert litt på det her, eller? Jeg synes det var døft gjort av den som lagde den saken. Jeg tror det var noe sånn at det var på, under innspilling av Brille på NRK, så satt det en eller annen luring i salen, en eller annen journalist, og så snakket jeg om dette i oppvarmingen før vi begynte innspilling, og så ble det plukket opp. Eller kanskje det var på TV? Nei, det var på TV. Æsj, var det på TV? Det var på TV, for jeg mente at jeg hadde sett det. Ja. Det blir ikke noe bedre av det. Det er ikke noe hvis du lød, da var du vært på TV, da trenger jeg ikke å skrive det en gang til i avisen. Nei, men hvorfor er det så ille at det kommer ut på en måte til folk i det her da? Er ikke det gode nødvendig? For det gjør meg til en ukul person. At du slanker deg? Nei, at jeg er en medieslanke fyr. Vi har jo snakket litt sammen før sending her, og jeg har organisert sånn at vi skal få møte da denne journalisten bak denne fine saken her. Markus Husbjørn, det er egentlig bare for deg å bli med. Skal du få lov til å snakke med han selv? Han er ordentlig hyggelig gutt, altså. Ja vel. Lykke til. Takk. Han lille? Ja. Han lille med rød skjorta? Ja, jeg ferdiggjorde den, jeg tror det. Er det du som er Markus Husby? Ja. Markus, hyggelig. Hvorfor skrev du den saken her? Den saken der, ja. Hvorfor jeg skrev den? Ja. Hva har du tenkt på da? Ja, hvorfor skrev du den saken der? Nei, du er kjendis da, og har gått ned i vekt. Det er det enkle svaret. Hvor mye må man gå ned i vekt før man blir skrevet om? jeg synes 13 er nok. Så hvis jeg hadde gått ned 12 kilo, så hadde det ikke blitt noen sak? Ja, over 10. Synes du det er gøy å skrive sånne saker? Ja, det er jobben min. Ja. Noen skriver om kriminelle, og noen skriver om politikere, og jeg skriver om kjendiser. Ja. Hvorfor vil du drive med det? Nei, jeg er journalist. Det er det jeg synes er gøy, da. Du har ikke lyst til å gjøre noe annet? Jo, kanskje etter hvert, så kan jeg godt gjøre det. Ja, skrive en bok, eller? Nei, ikke bok. Nei. Det blir for langt. Du som er så flink til å skrive, og... Ja, men jeg føler ikke at jeg er så flink til å skrive. Jeg synes jo du er flink til å skrive, så... Radioresepsjonprogramleder Tore Sagen 31 har rast ned i vekt etter at han la om kosthold og begynte å trene. Det er kjempebra, det. Ja. Men du kan jo... Du er sikkert glad i å ringe til folk, og... Kan du ringe, kan du jobbe som telefonselger, eller... Tror du jeg passet det? Ja, det tror jeg det var kjempebra til. Hvis jeg hadde sagt at jeg hadde 45 cm lang penis, hadde du skrevet om det? Nei, det hadde ikke jeg skrevet. Hvis det hadde vært sant da? Ja, da hadde du, det hadde kanskje vært noe for reportasjen, kanskje mer enn rampelys. Og mer, altså mer enn en profil på meg, liksom? Ja. Jeg håper det går bra med deg, Markus. Ja, takk lykke med deg. Så snakkes vi sikkert. Det gjør vi. Skal du ha med det? Nei, det kan du bare få. Nei, tusen takk. Nå kjenner du sikkert også fra før. Ha det bra. Ha det. Ja, gikk det fint? Jeg synes det var deilig å få gjort det. Ja. Deilig å få snakke med han. Hva snakket dere om? Vi snakket litt om hvilke muligheter han kanskje heller burde benytte seg enn å være sladderjournalist. Ja, akkurat. Ja. For eksempel telefonsalg. Korslig, da. Mm. Vi vet jo egentlig, Tore, at innerst inne så er du en snill fyr. Mm.
Men det her med å true journalister og andre offentlige mediepersoner, det er et ganske alvorlig tema, og det har blitt heftig debattert den siste tiden. Og du, Gunnil, du har jo akkurat vært ute og trua blant annet med å mige i trynet på Jon Almås i en kronikk du skrev i Dagbladet. Og gratulerer med det forresten, det er ikke alle som kan skryte at de har skrevet. For det raser jo nå da en debatt etter at svensk TV viste fram en rekke kvinnelige mediepersoner som sto fram med den hetsen de har mottatt fra anonyme, mannlige, ekle folk. Vi skal se et lite klipp fra det. Det du behøver, det er å knulla sønder med et baseballtræ. En dag kommer jeg personligen å skjære halsen av deg og lämna deg med kniven uppkörd i fittan. Jeg kommer vente på deg utenfor TV-huset. Säger du nej så väntar kroppsstyckning. Sen ska jag hänga upp alla delar i köttkrokar. Efter det kommer jag steka dina bröst i smör. Mm, det ska bli gott. Ja, du har ju då skrivit en kronik om detta tema här du, Gunnil, som jag har den här. Ja. Kan ikke du bare fortelle oss kjapt hva som fikk deg å fyre deg opp til å skrive dette her? Det var at jeg så denne debatten som gikk på svensk TV. Ja. Og så var den så vidt behandlet på, i Aktuelt på NRK. Ja. Jeg har jobbet i NRK i mange år, ja. Og har fått lignende hatbrev. Og det var det som var så kult med den dokumentaren, at man kunne stå frem og si «Dette har vi opplevd», fordi at... i NRK og andre mediehus og politikken og sånn, så blir man jo anbefalt å ikke si noen ting om det, fordi at du bare jasser opp de sure guttene. Men du går jo veldig hardt ut her. Du skriver ganske drøye ting. Du skriver, er det ingen som vil ha den gamle pikken din, har du skrevet her? Du truer Tore Strømøy med å skjære han brystvortene og spytte i sårene. Det er ganske kraftig kost. Og raspe opp testiklene, tror jeg også, stakkars Tore Strømøy. Jeg tror det er vondere å raspe brystvortene, faktisk. Ja, jeg tenkte jeg skulle klippe de av. Ja, så kunne du spytte på testiklene, tenkte jeg. Du hadde tenkt du skulle gjøre dette? Nei, jeg bruker bare språket som de netthaterne gjør, og snur, setter opp det gode gamle speilet. Hva slags reaksjoner har du fått på dette her? Jeg har fått utrolig masse bra... Eller, som femsepp. Utenriksministeren har jo respondert. Jonas Gahr Støre, selvfølgelig. Han turte jo galt etter han vet jo hvor sint det er. Ja. Så kan du ikke lese hva han har skrevet? Overskriften er jo «Hei, Jonas, din syke satan». Jeg vet ikke om dere ser det helt der hjemme. Ja. Det er jo... Du sier jo blant annet at til Jonas Gahr Støre her, helseministeren, at en dag kommer jeg til å oppsøke deg, og da kommer jeg til å ha mensen. Da kommer jeg til å stappe det blodige bindet ned i halsen på deg til du gurgler blod. Det er kraftig. Ja. Og du har fått respons fra den mannen. Hva har han sagt til deg? Han synes at det var et viktig innlegg i denne debatten, at det var god satire, som han jo tar det for å være, og at nettehat må bekjempes. Men jeg får litt vondt av Tore Strømme oppi alt. Ja, han blir uskyldig. Jeg får det litt det også. Hva faen fortjente å gjøre det da? Han stikker jo nesa seg frem da. Da må du tåle at noen klipper av deg brystvorten og spytter snør inn i såret. Ja, det er helt enig. Nei, jeg fikk litt dårlig samvittighet for Tore på sporet. Jeg synes han er så søt. Ja, men stakkars han står i Bjerke også. Fikk du ikke dårlig samvittighet for han? Ikke så dårlig samvittighet, ser jeg. Hva skrev du om han? Jeg skulle høke ut hjertet hans med Isak, så mensa han ut i ryden. Mensa din sjef. Hvorfor er det gøy? Ja. Det var litt gøy. Var det litt gøy? Kan man aktivt mense? Man kan sette seg... Altså, vi har jo født, så da presser man det. Det er ikke sånn at du sitter og kjører på vei til fjellet eller noe, så er det sånn, nå må jeg mense, så må jeg... Stå på mense. Det er jo ikke en egen rom langs veien. Mensistasjon, ja. Det er 14. februar i dag, og det betyr jo at det er Valentine's Day, eller alle hjerters dag. Ja, sånn som du gjør der, hjertetegnet der. Og det er da... Jeg synes det er flaut å gjøre sånn. Ja, jeg holder for god for å gjøre sånn. Ja. Jeg synes det er forstyrrende at de gjør sånn også, faktisk. Vi skal ikke gjøre det mer. Dette er altså dagen hvor vi bare elsker litt ekstra, setter kjærligheten i fokus. Og for å svinge i gang den stemningen, så skal jeg vise en liten sak fra Russland. For litt siden så møtte ungjenta Lesia Tumaniant, en mann på nettet som for øvrig da var tatovør. Og de ble så smellforelsket at de... Altså, det hadde ikke gått 24 timer i gang før han fikk lov til å tatovere en liten hilsen på hennes kropp. Vi skal få se hvordan den ble. Den var så fin at... For han gikk altså for å skrive sitt eget navn, nemlig Ruslan, fra øre til øre på denne ja, nydelige tulla. Men du, Tore, du elsker vel Valentine's Day og alt den dagen innebærer? Det kan godt hende at jeg gjør det, men da snakker jeg ikke om det offentlig, for jeg ønsker ikke å være en kjærlighetsperson.
i offentligheten, akkurat som jeg har jo også hund, men jeg snakker ikke om hund i offentligheten, for da blir jeg en hundeperson. Ja. Er ikke du veldig selvopptatt å være opptatt av hva slags person du ikke skal være? Ja. Jo, men jeg har aldri sagt at jeg ikke er selvopptatt. Men Tore, du er jo sammen med en av Norges søteste damer, Live Nelvik. Tusen takk. Og dere er jo nybakte foreldre til lille Liv, og så har du hunden Biggie, som du snakker om, som du er så innmari glad i. Hender det at du må klype deg selv litt i armen, eller? Jeg burde vel svare ja, men svaret er nei. Jeg har det veldig flott, men jeg trenger ikke å klippe meg selv. Det er mye lykke. Hvorfor ler du nå, Gunnar? Fordi det er så utrolig bra spørsmål. Men kommer du til å gi Live en liten oppmerksomhet i dag, da? Jeg hadde ikke tenkt til det. Nei. Nå har jo akkurat blitt mor, så det var jo akkurat morsdag. Akkurat, det var jo 6. april, og grunnen til at jeg husker det er at... Ja, men den første morsdagen var jo nå! Ja. Da kjøpte jeg en bok. Gjorde du det? Ja, jeg kjøpte en bok. Unnskyld meg. Det er ikke kvinnens og Valentines og morsdagsfeil at de dagene faller litt tett sammen i tillegg til 8. mars. Det her må dere bare... Dere må levere. Men hun forventer vel ikke en gave på 8. mars? Det får hun jo jagge meg klare på egen hånd. Ja. Men en gave på Valentine's er vel lattelig at du ikke skal gi. Det er så skikkelig dårlig. Skikkelig dårlig. Ja, det er kanskje dårlig. Men du, nå må vi ikke skli helt ut her. Fordi vi nevnte jo for deg også før kjenningen her at det hadde vært så koselig å få med Live på denne kjærlighetsdagen det tross alt er. Og det vi har gjort er vi har fått rett og slett din kjære, elskede lille prinsesse Live Nelvik på Skype her nå. Kanskje vi kan få henne opp. Der er Live! Ja! Hallo! Hei, Einar. Hei, baby. Som jeg jo kaller Tore. Ja. Hallo. Hallo, Live. Hvorfor si baby tilbake, da? Du sier jo alt det ellers. Hallo, baby. Ja! Hei! Har du en liten hilsen til Tore på Valentine's Day, du, eller? Jeg har jo det. Jeg elsker deg. Elsker du meg? Må jeg svare nå? Ja, du må svare. Er det delay? Ja, selvfølgelig må du svare nå. Det er jo direkte. Men nå blir jeg en kjærlighetsperson. Alt det jeg ikke vil være, blir jeg i dette programmet. Neida. Men du elsker meg jo. Si det da. Jeg elsker deg. Jeg holder det. Skal jeg fortelle en gang med Valentine's for noen år siden? Ja. Så ga Tore meg gave. Da var vi på Farris bad. Oi! Og så hadde han bestilt en sånn time floating til oss. Det tror jeg Tore andre har fortalt, at han ble surret inn i plast, og så lå han i en sånn tank i en halvtime, og bare flatt. Yes. Det var veldig deilig. Det var veldig deilig, ja. Så det var en veldig bra valentinesgave. Så jeg bare har hørt at jeg ikke får noe i år, men jeg fikk en veldig bra årsskift, så det holder. Du fikk jo til morsdag, der ligger jo så tett på hverandre. Jeg fikk en sånn gammel pocketbok. Det er jo ikke en morsdagsgave. Og så kommer du til å få noe på 8. mars. Får jeg noe på 8. mars? Nei, du får ikke noe på 8. mars. Nei, nettopp. Men da vil du ha en gave til på valentinesdagen. Oi! Ja, hvis det er en bra gave, så. Et litt trivelig. Biggie! Nei! Hei, Biggie! Hei, Biggie! Hva sier hei, Tore? Nå ser jeg kamera, Biggie. Hei, Biggie. Biggie, si det. Han skjønner ikke noe av Skype og... Jo da. Ikke undervurder. Pappa! Happy birthday! Ja. Hei, Biggie. Happy birthday! Snakk til Biggie, da. Si noe. Ja, hei, Biggie. Dekk! Dekk! Dekk, Biggie. Dekk, sitt! Han hører ikke. Nei. Sitt! Du er en sånn søt. Si her og pappa. Jeg er ikke faren hans. Det er så lite. Det er eieren hans. Dekk! Sitt! Han sitter nå. Vent litt. Ja. Oi, han har ikke lyd, da. Oi, ja. Sitt! Stopp. Dekk! Dekk! Han hører ikke. Nei. Men jeg ville bare si god Valentine's dag. Ja, i like måte. Gleder du deg til bryllupet, Live? Jeg kom hjem forrige dagen og foreslo en dato, og sa sånn, du, vi skal ikke bare gjøre det, jeg tror det var... Nå går programmet mot slutten, Einar. Programmet går mot slutten. Hvilken dato da? Fortell videre, Live. Ja, og så sa jeg sånn, du, nå har jeg funnet en dato. Vi gifter oss da, men da sa Tore at, nei, det kan jeg ikke, for da skal jeg løpe maraton. Hæ? Juli? Ja, det skulle den dagen. Men Live, så utrolig koselig at du kunne stille opp på så kort varsel. Bare hyggelig. Ok. Skal du ikke si at du elsker? Ha det. Si sånn. Ha det, baby. Jeg elsker deg. Si det sånn som du sier det vanligvis si det, på telefonen. Han sier sånn. Ha det, baby. Jeg elsker deg, sier han. Ha det, baby. Jeg elsker deg. Ja, det var kjempekoselig. Ha det bra, Live. Ha det bra. Det der var jo kjempekoselig. Det var så koselig. Nå fremstår du så myke, Tore.
Ja, så bra da, det er jo kjempebra. Hvorfor er du så redd for å vise helt vanlige menneskelige sider som oss andre? Nei, for strategien jeg har hatt så langt ledet meg fram til dette. Ja. Og nå er den strategien brutt. Et veldig godt poeng. Jeg beklager. Det... Maraton-Tore kommer ikke på den lista her. Nei. Da er det faktisk, vi har kommet til veis ende. Tusen takk for oppmøtet, Tore, Gunnhild, Joakim. Dere er... Terningkast 5 folk, vil jeg si. Fortsatt litt å gå på, men veldig, veldig, veldig bra folk. Det jeg har tenkt å gjøre nå, er å, for at på slutten av programmet, da, så er det greit å gå ut on a high note, som de sier i England og Skottland. Og Irland og Wales. Og det er å ta en liten vits på tampen, som gjør at stemmingen blir god. Og nei, det er bare å si noe greier jeg pleier å si, da. Og det er at jeg pleier å komme litt sent på jobb. Men jeg kompenserer med å dra hjem litt tidlig. Hahaha.